Jeg kan jo ikke være den eneste som føler meg litt sånn her at the moment. Hvordan går det med karantenebarna mine? Går det bra? Vi har akkurat fått vite at ting skal forskyves til 13. april. Håret mitt og vippene mine gråter veldig for det, men det finnes viktigere ting her i verden. Vi har jo negler også. Neida. Men det er jo ikke til å legge under en stein at man blir litt smågal og vet ikke helt hva man skal gjøre. Jeg personlig har det relativt greit, fordi jeg er jo vant til å jobbe hjemme, og jeg er vant til å henge mye hjemme. Det jeg kjenner veldig på kroppen er for det første at jeg ikke kan dra ut på byen, noe som ikke er verdens undergang. For meg så er det egentlig ganske positivt, fordi kroppen min bare sånn trives med det. Men det jeg merker veldig på er at alle er hjemme hele tiden, og vi går litt i tottene på hverandre, og vi blir litt fort irritert. Det er veldig slitsomt. Men det er vel egentlig det eneste jeg merker på at det er lockdown, selv om det ikke er helt lockdown enda. Jeg håper jo egentlig at vi får det til. Det er jo flere land som allerede har tatt det i bruk. Jeg har brukt mye av tiden min på å spille Sims. Jeg har alltid vært kjempefan av Sims, og jeg har alltid brukt det som en getaway, fordi at når jeg spiller Sims, så glemmer jeg alt annet rundt meg, og fokuserer kun på spillet, og det er veldig deilig av og til. Jeg er jo som veldig mange andre i Influencer-Norge. Jeg deler alt jeg gjør, og jeg har jo delt at jeg spiller Sims, og jeg har delt at jeg har fiksa meg mods, som vil si tilleggsgjenstander, hår, sminke og så videre i spillet, og det er veldig mange som spør om hvordan jeg gjør det. Jeg lagde en liten tutorial på Snapchat, men i tillegg til det så spurte jeg også om dere kunne screenshotte eller på en avstemning ja eller nei om jeg skulle lage en video, og det var ganske mange som ville at jeg skulle gjøre det. Jeg vet også at en video som det her kan hjelpe dere til å spille Sims, og jeg vil at dere skal spille Sims og holde dere opptatt, for jeg vet at det er mange som struggler. Da er det godt å kunne holde seg litt opptatt, være litt for seg selv, sitte inn i sin egen Sims-verden. Og når jeg sitter og laster ned ting til Sims, jeg kan sitte i flere timer og bare, den vil jeg ha, og den vil jeg ha. Og så får jeg meg et barn i Sims, og så må jeg gå på siden igjen og finne ting til barnet, og der kan jeg sitte i flere timer. Det er ikke bare det at jeg vil lage en Sims-video, men jeg vet godt hvordan det er å være i et hjem hvor man ikke har det så bra, og da er det viktig at man har ting man kan oppholde seg med, da. Ja, så derfor så tenkte jeg at jeg skulle vise dere hvordan jeg laster ned, hvordan det ser ut i Sims. Kanskje jeg kan spille litt, who knows? Og så kan vi bare kose oss litt her. Kom igjen igjen. Ok, så det jeg kommer til å vise dere nå, det er for Sims 4, fordi det er kun Sims 4 jeg har. Men siden jeg bruker, kan du også laste ned til både Sims 1, 2, 3 og 4. Så I got you. Jeg bruker også Mac, og det er mange som har spurt meg om hvordan jeg har lastet ned Sims, hva det kostet, om det var gratis, om jeg vet om noen gratisprogrammer, og så videre. Jeg har alltid vært en støtte av å kjøpe ting som det. Kjøpe Final Cut Pro, kjøpe Sims, kjøpe minst mulig gratis, fordi at disse som driver disse sidene her, for de så er det viktig at de tjener penger, og at de kan fortsette. Jeg vet at Sims er et masseproduksjonsselskap, og de tjener fett, men samtidig så vil jeg at de skal tjene penger, fordi de gjør en god jobb. Det er som at du skulle gått inn i butikk og bare, kan jeg få denne brusen her gratis, ikke sant? For noen så koster det jo penger å lage den brusen. Og vi liker jo selvfølgelig gratis greier, men you got me. Jeg har lastet ned en ting som heter Origin, og det er typ Steam Discord, tror jeg, er noe av det samme. Det er i hvert fall et program som du kan laste ned spill på. Her har du hjem, så her har du masse forskjellige typer spill. Du kan søke på spill. Så jeg har lastet ned Sims 4. Jeg har to tilleggspakker som da ligger inne i spillet nå. Origin er helt gratis å laste ned, men hvis du er under 18, så må du ha tillatelse fra foreldrene til å kjøpe disse spillene, men det vet dere helt sikkert. Så her ligger det. Godstyr seg. Venter på meg. Ok. Da jeg la ut den tutorialen om hvilken side jeg brukte, så var det flere som sa det at de også hadde prøvd en annen side, som heter simsdom.com, som ser ut som dette, og er en veldig fin side. Jeg synes ikke den er så veldig oversiktlig, men jeg synes også at den siden jeg bruker, som heter The Sims Source, her så føler jeg at de har mer utvalg av ting enn hva de har på den andre siden. For eksempel på den andre siden så var det bare sånn 20 barnehår, for eksempel, mens her så er det mye mer, da. Den siden her har vært lenge, den har vært i mange år, og jeg har alltid brukt den siden her. Det jeg gjør er at jeg går inn på thesimsource.com. Jeg kan skrive det i infoboksen. Helt øverst til venstre her så står det downloads. Så her har du Sims 4, 3, 2 og 1. Jeg er jo veldig glad i å se det som en Kardashian i Sims.
Dere skal få se min sim etterpå. På toppen av siden her så får du choose theme, pets, sci-fi, sports, altså forskjellige typer temaer. Her så har du om du skal være til gutt eller jente, så tar jeg dame. Den siden her kan bruke litt tid, bare sånn at dere vet det. Så for eksempel den hårstilen her, den synes jeg var kul. Det som også er viktig er å kunne se at den har mange downloads. Det betyr som regel at det er et bra produkt. Her er det også kommentarer. Kan vi lese hva som står? This hair is so fancy and nice. Disse er VIP-medlemmer da. Thank you so much. Bla bla bla. Så det du gjør er at du trykker på download. Og det som med den siden her, så står det time remaining, og så teller den fra 10 og ned til 0. Og det fordi at sponsorer, dette her jo en gratis side, ingenting av dette koster penger. Så det jo sponsorene som, ikke sant? A few words from our sponsors. Så det tar 10 sekunder for hvert produkt du skal laste ned. Men jeg tenker at det jo gratis uansett. Så det går bra. Det ligger en mappe inne på dokumenter som heter Electronic Arts Sims 4 Mods. Her har jeg alle mine mods. Det eneste jeg trenger å gjøre er at jeg tar min belastende. Dokumenter, Electronic Arts, Sims 4, mods. Der ligger den inne i Sims. Og det som viktig da er at hvis du inne i Sims når du gjør dette her, så må du restarte Sims for at det skal fungere. Så når man kommer inn på Sims etter man har lastet ned den moden, at den lille pop-upen her kommer opp. Og det egentlig bare en oversikt over alle modene du har. Du kan også velge å ikke vise ved oppstart. Det også mange som spurte meg om den siden her har virus, og jeg vet ikke. Det eneste jeg vet at du må se etter de produktene som det mange som har lastet ned, og gjerne lese kommentarer. Jeg har ikke opplevd noe virus, men jeg har også virusprogram som tar seg av det i tilfelle da. Så bare last ned med omhu. En annen ting som også viktig for at modden din skal fungere i Sims, det at du går på disse tre prikkene her, og så går du på spillinnstillinger, annet, og så må du huke av på aktiver tilpasset innhold og modifikasjoner. Men det jo sånn at jo flere ting du laster ned, nå har jeg sikkert lastet ned 50 ting da. Men si at jeg for eksempel hadde lastet ned 500 ting da, og at Mac-min hadde vært en dårligere variant, så kan det hende at spillet krasjer oftere. Jeg har ikke opplevd det enda, men det kan også hende at det lagger litt for eksempel. Men det går jo an å fjerne disse modene ved at du går inn i den dokumentmappa, og så sletter du det. Så, jeg kan jo vise dere hvordan det ser ut hos meg. Her meg og crush mitt, så flaut. Ok, jeg har jo en tilleggspakke som heter kjendisfaktor, som vil si at det en kjendispakke. Jeg har blitt, jeg på vei til å bli en verdensberømt skuespiller. Fikk også en liten gutt, men jeg synes ikke han var så pen, så jeg drepte han, og så adopterte jeg en jente. Skal du, nei, du skal ikke sove du nå. Ja, så gå på do da. Ja, av en eller annen grunn så legger det hver gang jeg tar opp en skjerm mens jeg er i Sims, men det får bare være. Nå har jeg også funnet noen cheats som gjør at når jeg trykker shift og trykker på hu, så kan jeg gå inn i Sims-skaperen. Jeg kan linke til den siden hvor alle de mest populære, i hvert fall, cheat-kodene er. Og grunnen til at jeg gjorde det fordi at når du har, hvis du ikke har noen cheats i hele Sims, så når du først har begynt å spille, så kan du ikke endre på utseende deres. Så her har jeg kjøpt Calvin Klein under tøy. Sånn at nå kan jeg endre henne mens jeg spiller når som helst. Sånn ser jeg ut. Det fin. Håret her jo nytt. Jeg elsker det håret her. Sminken hennes. Øynene. Yes. Og her så ser dere jo når det sånn oppe i hjørnet der, så betyr det at det her den jeg har lastet ned da. Og jeg har jo, skal vi se, her noen andre hår. Hva det vi tok i sted? Var det håret der? Det var jo pretty da. Og så kan man ha det i rosa for eksempel. Men noen hår fungerer ikke. Så jeg lastet ned et hår, jeg synes det var så fint. Se på det her, og så trykte jeg på det. Ja, sånn vil man jo ikke se ut da. Det her håret også ser skikkelig fint ut, men jeg synes ikke det var noe fint på min dokke. Jeg glad i svart hår. Jeg vil gjerne ha svart hår selv. Det var ikke svart og mørkebrunt, men det får være. Nå så står hun jo bare i truse, fordi at jeg hadde akkurat sovet, men det den her jeg pleier å bruke til vanlig. Så poiri. Hva faen den lyden? Åja, hun drømmer. Å nei. Æsj, det jo... Hva? Åja, det sikkert fordi... Snakk med monster under senga. Det fordi jeg har magiens rike, tror jeg. Be om å få sprute på monsteren i sengen. Jo! Skal hun sprute på monsteren da? Mina greide ikke å kommunisere med monsteren i sengen. Det virker ikke som om monster har lyst til å bli venn med noen akkurat nå. Ja, ja, Rone nå, det borte nå, for faen.
Dere kan jo få se huset mitt da. Så det her rommet til min datter Mina. Så sånn ser det ut. Rommet mitt ser sånn her ut. Jeg glad I det veldig simpelt, egentlig. Her stuen. Det sånn TV jeg vil ha. Det jo nesten sånn jeg har, da. Data og computer og sånt. Hvor du skal nå, da? Ja, her uteområdet. Og så når jeg fikk et barn, så jeg veldig glad I at hun skal være aktiv. Så jeg har kjøpt sånne her forskjellige maskiner her. Hun skal ut og leke, hun, da. Ok. Så sånn her kan jeg sitte I flere timer og bare... Det som problemet med hun her at jeg har satt hun på sånn... Ja, her også en badedrakt jeg har bestilt, holdt jeg på å se. Hvor ligger du sånn? Are you dead? Hello? Men det som problemet med hun her at jeg har tatt hun på å være romantisk, og hun jo single mom. Så hun gråter jo ofte av at hun ikke har folk hun kan flørte med, så jeg av og til jeg inviterer over et par bare... Hvorfor står dere sånn? Gå nå over på andre siden. Ja, ok. Falafel. Falafel. Men det var egentlig bare det jeg ville vise dere, folks. Jeg tenker at hvis dere vil, så kan jeg godt lage en video hvor jeg spiller. Jeg spurte dere jo om også det på Instagram, og det var ganske 50-50 hva dere ville. Så jeg tenker jo at det, selvfølgelig, det går jo an å få til noe. Men gjerne skriv det I infoboksen her også, fordi det jo veldig mange av dere som følger meg på YouTube, som ikke følger meg på Instagram, som ikke får vært med stemt og sånn. Så, yes. Så det her sitter jeg jo og gjør hele tiden, og tiden flyr da, for å si det sånn, og jeg koser meg masse. Men jeg kan linke til både den siden hvor dere kan laste ned hår og sminke og alt sånn, og også cheatscode-siden som jeg bruker, og har brukt flittig, for å si det sånn. Men jeg håper at dere forsto. Gjerne spør I kommentarfeltet om det noe dere ikke forstår, så kan jeg prøve å forklare det til dere der. Gjerne hjelp hverandre også. Se hva andre skriver, ta tips og triks, lær bort og kos dere. Det viktig at vi holder oss litt opptatt nå, så ikke vi går på veggen. Jeg merker jo det selv. Jeg sitter og spiller. Eller Sims har gjort det nå I 3 døgn I strekk, og bare glemmer å spise og sånt. Det jo helt sykt. Men jeg håper at det kom til nytte, og at dere kommer til å få bruk for det her. Jeg håper at dere likte videoen. Kos dere masse. Så håper jeg dere ikke går på veggen så alt for tidlig. Hang in there. FaceTime med vennene deres, og bruk den tiden her på ting dere ikke får tid til å gjøre ellers. Love you guys. Ha det!